Ja da, da vi inne her fra Spikkestad. Første stopp i dag, men ja. Hva du driver med, Torsen? Smør meg faen, se det sola, det blir jo knallvær i dag. Forfengelig, ja. Det skal ikke bli brent, vet du. Ja, ja, ja. Han vet å ta vare på seg selv, denne kroppen. Skal folk angre for ikke å stå opp og så gå denne turen her, altså? Ja. Fint turselskap de hadde fått. Ja, det har jeg ikke snakket om. Det er det. Nei, nei, men da det var det... Det er ikke for sent enda. Nei, da, det er det ikke. Da var det første stopp på oss. Og da skal vi gå hele veien til Mygghølet før det blir neste stopp igjen. Og jeg snakket med Ole Kjølen i går. Folk var hjertelig velkommen opp i hagen. Ja. Det var ikke noe... Det var bare koselig, sa han. Neida, så vi har ikke sett noen andre som har planer om å gå marsjen i dag, så det skal bli spennende å se om vi kanskje støter på noen som har valgt å starte fra Røyken, for eksempel. Så skulle vi egentlig hatt med oss Eddie i dag, men kroppen hans er ikke helt med. Nei, gutten har jo fått knekt bekkene. Bekkene, ja, så skjønner jeg jo godt det, men neste år, Eddie, neste år. Da blir det med. Da blir det med. Ja, ja. Ja, da. Nei, men fortsatt god søndag, folk. Heed.